som kan ikke bli mer harde. Skikkelekker, skikkelekker, jazzbombe, julekake, julekake, hjemmebakt brød. Det blir ikke fag. Det blir til fælt, ut av bært. Jeg fniser mens gutta popper mine kviser på mine baderomsfliser. Jeg er gangster og sover uten puter, mens jeg kjører russebil og tuter. Kikker og tulle. Emil. Snorre. Erik. Lasse. Andreas. Torralar. Polfarerne 2012, presentert av Russegutten 2012.